Victor. Who's Victor? Father of Sa döndü. Ne Türk lirası değil. Yok, çek. Ver. Yes, Also, took to little flashback. You should have used for Facebook. Yeah. Jumbo. Så selv om de jeg vet ikke, inntrykket mitt jo litt sånn ja, du skjønner ingenting men de glad, ikke sant? Det det som nå spørsmål om ja, solen steg takk skal du ha license and these YouTubers takk skal du ha fish for the Så jeg har det. Så lager de sukker. Ja. Hallo, hallo. Å, han ser det her fruits. Thank you. No, thank you. Thanks. Yeah, good. Okay, so hello, hello. Jumbo. Ja. Så, this is a Vil tenker du at vi skal kjøpe mer nå? There's the market. Ja. De prøvde seg med en hvordan går det på godt norsk. Ja. Se, det er også restaurant. Hello. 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 Jumbo. Oh. Jumbo. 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 Yeah. Jumbo. Jumbo. Go ahead. Ja. Så här är det socker, ser jag. Nej, det är riktigt.